Hjertelig velkommen tilbake til episode 20 av Trond spiller Feed Beast. Egentlig så er dette episode 23. Men grunnen til at jeg har vært litt opphold nå er at jeg har hatt litt issues med dataen. Den har klart å slette et par av episodene som jeg hadde klart å stacke opp, og jeg har prøvd å få de tilbake, men dessverre. Så må vi bare begynne her. Jeg har fått gjort en del ting som jeg gjorde da i de to andre episodene som er borte. Blant annet så har jeg lagd meg ferdig den Botania armor-tingen. Og ja, som dere ser, cool armor. Og jeg har brukt 30 leveler på hver av de her. Rett og slett fordi at jeg kan. Dere ser at det har tømt seg litt grann her da, men ja, vi har mer å gå på. Så det, sånn er det. I tillegg så har jeg lagd meg noen ting som gjør det enklere for meg å reise rundt. Jeg kan ha lagd meg en Staff of Traveling. Og den lages, den skal vi se. Staff of Traveling, den lages på den måten her, med en Ender Crystal og Dark Steel og noe greier. Og i en Soulbinder og greier, så den er laget her. Rett og slett en Soulbinder, og for å få den så måtte jeg faktisk lage meg en sånn her, The Beheader. Det er rett og slett, jeg har bare lagd den sånn at den kapper hoder. For jeg trengte Enderman-hoder, og det hadde jeg ikke noe av. I tillegg så har jeg lagd meg et rom her. Det kommer vi tilbake til. Jeg holder på å lage et rom her. Jeg tenkte at her skal jeg spawne Wither. For Wither har jeg faktisk, tro det eller ei, aldri drept. Så, og jeg trenger Nether Stars, for jeg vil gjøre masse artig med Nether Stars. Men dette greiene her, Reinforced Obsidian, som er Wither-proof, altså det vil si at Witheren ikke kan sprenge seg gjennom det, det krever noe inn i granskaven med både jern og kull. Kull har jeg masse av, men jern og obsidian. Det krever en hel hev med det. Skal vi se, hvis jeg tar en stack med den, og så tar vi en stack med iron, som vi ser at jeg begynner å få lite av nå. Og så må vi ha en stack med obsidian. Det kan jeg lage mer av, så det er liksom ikke det som er det største problemet. Men alt dette her må jeg både lage sånn dark steel bars som det der, dark iron bars og dark steel av. Så det går med en god del av det. Så hittil så har jeg bare fått laget det. Og for å få spawn av Wither så må jeg jo kunne, da må jeg ha Wither Skulls. Og til det så hadde jeg egentlig laget dette rommet her. Med en, nå har jeg bare testet med en villager-greie. Unnskyld, nå tok jeg på mikrofonen, men det var for å få den litt lenger vekk. Da jeg kjente at den kilte meg på haka, og da blir det sånn skrapelyd på dere. Så jeg beklager det. Men tilbake til, jo, her skal vi spåne Wither Skeletons, men jeg har ikke helt fått den til å virke ennå. For det er et eller annet som gjør at jeg går tom for energi her. Det er mulig at det er et for lang strekk, for jeg har tatt strømmen helt ifra den der og over til den, og den går jo videre og bort, og ja. Så det er et stykke å strekke kabler, så det kan hende at det er rett og slett bare krafttap, eller noe. Og så har jeg også en litt annen måte å komme meg opp til Botania-området mitt på. Jeg tror jeg strakk den avstanden der ganske greit. Men med denne Staff of the Traveler, hvis jeg holder inne shift nå, så kan jeg rett og slett bare, wow! Ja, det var ikke alltid, det er ikke alltid like lurt. Men sånn kan man gjøre. Hva skjedde her da? Jeg fant meg et hull. I tillegg så kan man bare ved å peke på og høyreklikke på de travel anchors, så kan man hoppe til de. Her også har jeg gjort en god del på Botania-området mitt. Jeg fant ut at jeg lager for lite. Jeg skal finne den der Wand of the Forest.
Så kan dere se, her samler jeg mana ifra disse. Disse trekker vann ut ifra disse bassengene her og lager mana. Jeg har lagd to av de. Jeg har lagd en hel haug med daybloom. Og jeg har nå tre stappfulle manapools. Altså det denne her gjør, hvis jeg setter et manapool i nærheten, så fordeler den manaen til alle de tre. Så har jeg latt serveren stå og gå i flere dager, faktisk. Så det tar litt tid å fylle opp de her. Men nå er det tre fulle der, og så har jeg en sånn terrestrial agglomeration plate. Det er rett og slett noe jeg trenger for å lage terrastil. De her. Terrastil ingot. Og de krever en hel haug, de også. Det skal vi se her. Hvor ble det av botaniaboka mi? Hæ? Jeg har også oppdatert til Direwolf sin pakkeversjon på 1.3.1, så det kan jo hende at rett og slett jeg må kanskje bare lage meg en ny bok, da. Jeg har ikke den boka her noe sted, er det? Du, det er ikke noe botaniabok her. Neste boka er den. Ok, nei, men da kan det hende at siden oppdateringa så har jeg rett og slett måtte bare lage meg sånn en ny bok. Jeg så at den gikk litt sånn opp og ned, den der staven. Det er fordi jeg også har gjort om litt her nede. Og jeg har mekka i en sånn wireless charger. Så når jeg kommer innenfor rekkevidde, så lader den opp alt som er oppladbart. Jo, og samtidig så driver jeg og lager noen greier her. Det kan jeg komme tilbake til. Ok. Det var den boka. Botaniaboka, skal vi se. Den heter et eller annet med leksikon, gjør ikke det? Leksika Botanica. Der var den jo der. Han ligger inni her. Jeg har tydeligvis lagt den inn her. 184. versjon, så fått inn søke. Ja, nå har vi fått inn søkegreia. Den var ikke der sist, mener jeg å huske. Så det jeg driver og skal lage, det er, skal vi se, Alphamancy, The Portal to Alfheim. Det driver jeg og skal lage, for du kan gjøre masse artig med det. Og til det så trenger man da terrastil for å lage en Elven Gateway Core. Der. I tillegg så trenger man to Natura Pyrons, og da trenger man også terrastil. Så for å lage terrastil så trenger du faktisk en mana diamant, en mana steel ingot og en mana pearl. Og bare for å vise dere, så tenkte jeg at jeg bare kjapt skulle lage en sånn terrastil. For å vise hvor mye mana som egentlig går med. Vi ser vi har en mana diamant, vi har en mana sånn. Har vi en mana pearl? Det har vi ikke. Det er lett å lage seg. Jo, den der òg. Talisman of Nourishment. Jeg ble litt lei av å gå og spise, fordi at man er jo lat. Så hvis jeg har den der og den der, så fyller den seg opp og mater meg, rett og slett. Så lenge jeg har den på hotbaren min, så vil den mate meg. Dette er en Tomcraft-greie. Så den mater meg når jeg er sulten, rett og slett. Så jeg slipper å tenke på det. Den bare eter opp og putter masse poteter inn i den. Så mater den meg. Kult. Nå skal vi lage oss en sånn mana-ting. Jeg har et prosjekt her òg. Den der blomsten der. Jaded Amaranthus. Hvis du mangler sånne botaniablomster, så lager du den. Jaded Amaranthus. Setter den i nærheten av et manapool. Så ja, jeg kan jo vise dere kjapt. Hvis jeg bare tar bort noen av plantene her. Så skal dere få se noe spennende. Kom igjen, da. Der. Se der. Da popper det opp nye planter. Dette her er en del av automasjonen som jeg har tenkt å automatisere dette, da. Så jeg var i gang med det. Så det skal jeg fortsette på. Men først. Kult, ikke sant? Botania er en kul mod, altså. Det kommer vi ikke unna. Så det jeg skal gjøre nå, det er rett og slett jeg trenger å legge fra meg alle de plantene her. Den, den, den. Den, den, den. Den.
Hva skal jeg med denne? Ja, legge den tilbake. Jeg trenger den, og jeg trenger den. Sånn. Så det vi gjør da, dette er lapisblokk og livingblokk, og under plata der så er det også en livingblokk. Oppskriften for å lage den står i boka, så det er bare å lese bok, så finner du ut av det. Og i tillegg, disse sparks-greiene, de overfører mye raskere enn mana spreaders, mana ifra det poolen der, til denne. For dette her krever, ja, det skal dere få se. Hvis jeg ikke fortsetter å plukke opp alt sammen her, da. Ja, det gjør jeg, vet du. Sånn. Kaste den bort på der. Og så siste, hvor ble den? Nå havner han sikkert den oppi en av baggene mine. Det kan være litt irriterende. De må jeg passe på, skal vi se. Må vente på det ikke så gå så lenge. Så. Ja. Og så, sånn. Der. Så ser dere en animasjon som er ganske kul. I tillegg da, altså nå fører den over mana, du ser den sparken der, fører over mana til den sparken der. Den her, det er en ganske kul animasjon. Og så, bam! En tera steel. Og hvor mye mana har vi brukt? Et halvt mana-basseng. Ja, et halvt mana-basseng. For å lage én. Hvis jeg skal ha en hel drakt med terrastil, som er noe sånn som 24 terrastil, så må jeg jo ha 12 hele bassenger fulle med mana. Da bør det være den råeste armoren i manns minne, for å si det mildt. Hvor er denne? Det er en zombie her et eller annet sted. Det er ikke zombie. Jeg lagde meg et mana-steel-sword også, men ikke spreng der. Ikke ødelegg veggen min. Wow. Den også brukte jeg jo 30 leveler på. Da fikk jeg sharpness 4 og knockback 2. Så ikke den råeste. Men sånn er det. Man vet ikke alltid. Den irriterte meg litt. Den der, hvor er det folk hen? Er det oppi her? Hallo? Nei. Er du oppi her? Nei. Det er en zombie her et eller annet sted. Han høres ut som han er her. Er han her? Bø. Bø sjæl. Ja, det var Botania. Men jeg har også... Det er en ting til jeg har hatt lyst til å begynne med. Og... nei, hvorfor bruker vi denne måten? Dette er jo... Dette er liksom den, nå er det utdatert. Nå må vi finne på noe annet å bruke det togsettet til. Vi gjør det på den måten her. Blodmagi, Blood Magic, er en mod som jeg har lyst til å begynne på. Rett og slett for å komme meg opp til Tier 4 alter som kreves for å lage en sånn transposer. Som gjør igjen at jeg kan flytte Aura Nodes hit inn et eller annet sted, sånn at jeg kan få meg altså lade opp den der magiske staven. Så jeg slipper å løpe rundt og leite etter sånne Aura Nodes for å fylle opp. For det er ganske tidkrevende. Det er selvfølgelig mange andre, eller det er en annen måte jeg kan gjøre det på, men det krever også, det krever rett og slett bare at jeg må fly enda mer rundt omkring og fylle opp den staven. Så, la oss leke litt grann med Blood Magic. Hvorfor har jeg lagd dette rommet så enormt svært? Jo, fordi dette alteret her kan bygges på. Nå er det per akkurat nå, så er det et tier 1, også den helt ferskeste, helt startet. Det er bare det alteret. Det er ikke noe mer. Og det er liksom level 1, på en måte. Og da ser det sånn ut. Når dette er ferdigbygd, så tror jeg det er noe sånt som 23 ganger 23. Ganger 9. Og det er enormt. Det er en kjempepyramide, egentlig. Så, ja. Derfor er rommet så stort, for at jeg skal få muligheten til å bygge det helt ut, og sånn som det. Så, hva er planen? Jo, først og fremst så må vi da lage oss noe som gjør at vi kan putte blod i alteret, for det er jo blood magic, det er blodmagi.
Og da trenger vi noe sånt som en weak blood orb, som er den der. Men skal vi se, vi må ha et eller annet som heter et eller annet med sacrificial orb. Den der må vi lage oss først. Fordi til å begynne med så er det bare et sted omtrent du kan ta blod fra. Og det er deg selv. Det ser ikke ut som en orb, det ser ut som en slange. Så vi kaller den for en sacrificial snake. En offerslange kan vi kalle den da, for det liksom ser egentlig ut som en slange. Rett og slett. Så det som skjer nå, nå skal jeg passe på å ha den der, sånn at jeg kan passe på at jeg ikke er sulten. Det jeg kan gjøre nå, hvis jeg høyreklikker på meg, står i nærheten av alteret, og høyreklikker på den her, ikke sånn, sånn, så ser du at jeg mister litt liv, og det havner litt blod oppi alteret. Og rett og slett sånn er det man på en måte ofrer sitt eget blod for å fylle opp alteret. Jeg kan drepe meg sjøl med å gjøre dette, så jeg kan bare fortsette å fylle på, så dør jeg. Og det er jo kjedelig. Jeg tror det er sånn i denne måten her at du får noe som heter soul fray. Det vil si at når du ikke kan, du kan ikke bare drepe deg sjøl og respawne med fullt liv, og så fortsette og fortsette og fortsette. Det var en bug i tidligere versjoner. Du får soul fray, og da er man uansett nødt til å vente en 3-4 minutter til du kan gjøre noe som helst med det. Så denne må vi få opp til Jeg er litt usikker på hvordan jeg For jeg skal kunne Hvis jeg skal kunne måle hvor mye som er i den der. Og da må jeg bruke en et sigil. Og det heter så mye som divination sigil, tror jeg det heter, hvis jeg ikke husker helt feil. Den der, divination sigil. Og den lages på den måten her. Og da må jeg ha en blank slate, som er en stone og 1000 LP. Nå er jeg litt usikker på hvor mye LP jeg har putta oppi der. Det er sånn man kan, som kan være greit å holde styr på. Skal bare hente en stein her. Stone. Således. Vi henter litt stein, vi. Sånn, så kan vi Blood Magic. Der. Der. Sånn. Nå er vi fullt liv, så vi kan jo like godt bare gjøre litt sånn. Så hvis jeg tror det er sånn 200 per gang du trykker. 200 LP, eller life points, som det heter her. Bare høyreklikk på den oppi der. Så skal den etter hvert bli til en slate. Der ble den til en slate. Og siden dette er et tier 1, så kan ikke den bli noe mer enn akkurat det. Hvis vi er smarte, så henter vi oss et crafting table. Så kan vi crafte ting her også. Crafting station. Crafting station. Vi gjør sånn. Vi gjør sånn, og siden jeg liker Tinkers sin bedre, så gjør vi sånn. Og så hva mer trengte vi til den derre sigil-greiene? Jeg glemmer å ha alltid en bokstav igjen. Divination. Det er glass, og det er jeg må ha den nå, ja. Og da trenger jeg Ok. Ikke den, ikke den. Den. Weak. 2000 LP. Ok. Da må vi ha en dia nå. Diamant. Jeg har også drevet og surra lite grann med i forrige episode, faktisk. Som ikke dere får se, som er Hva skal vi kalle det? Vi kaller det den bortkomne episoden. Eller de to bortkomne episodene. Begynte jeg litt med Mistcraft. Rett og slett fordi at istedenfor å lage sånne world holes rundt omkring i hele verden som jeg holder på med nå, så ville jeg heller mine i en verden som ikke er her. Så derfor har jeg begynt med Mistcraft. Jeg har vært og henta noen sånne der, men det kan vi gå inn på etterpå. For akkurat nå så skal vi Jeg må ta glass òg, må jeg ikke det? Vi tar med oss en kiste òg, vi. Vi tar med oss en kiste.
Vi tar den. Og så tar vi av med oss glass. Vi tar med oss en stack. Og så gjør vi bare sånn. Og så skal vi se. Kan jeg ofre litt blod igjen? En til, sånn. Og så putter vi den der. Så håper vi at jeg har nok blod oppi der. Hvis ikke, så vil den bare, jeg tror disse partiklene bare stopper opp når det er tomt for blod. Men pass på å ikke trykke en gang til nå, for da dør jeg rett og slett. Jeg vet at det er en blomst fra Botania, faktisk, som gjør at jeg healer fortere. Den vurderer jeg å få lagd. Sånn at jeg kan, ja. Jeg vil ikke kalle det jukse, for de er jo her begge to, de modne, så la utnytte systemet, vil jeg kanskje kalle det. Helst, muligens, ja. Kan du bli ferdig? Jeg vil ha den ferdig. Kom igjen da. Veldig kul da. Veldig gøy, man. Det kan hende at det rett og slett der. Sånn. Så kan vi bare sette denne, vi setter det bordet der. Og så vil jeg ikke ha kista helt innpå. Så jeg setter den der. Så. Da kan vi lage kanskje det der Divination Sigil. Det er den. Hvis jeg gjør sånn, så skal jeg kunne gjøre det der. Og så vil jeg ha den der. Og den der. For Divination Sigil. Og den blir ikke brukt opp. Så det jeg kan gjøre nå, at jeg kan høyreklikke på den. Og se at jeg har 1200 LP igjen. Og hvis jeg ser borti fra den, så står det 0 LP. Current Essence, 0 LP. Hvorfor det? Jo, det er bra du spurte. Fordi når jeg klikker på den her, så viser den hva jeg har i alteret. Hvor mye blod jeg har i alteret. Det som også, det du også har, er et privat LP-lager, om man kan kalle det det. Og det er da det han viser når du ikke titter på den, men titter her. Sånn. Du skal, hvorfor, det kommer vi nok inn på senere. Så, og det vil også da stå at det er 1200 LP og Current Tier 1. Og kapasiteten er 10.000 LP. Rett og slett. Så sånn er det. Det er liksom det man trenger å gjøre for å starte med. Kan jeg gjøre sånn? Klikker en gang. Klikker på den. Se, nå jeg 1400. Klikker en gang til. 1600. Så man får 200 LP for hver gang jeg klikker på den. Stilig? Ja, stilig. Så Blood Magic er noe vi kommer til å gå inn på. Det er en sånn typisk la stå og gå greie som jeg har lyst til å automatisere etter hvert. Fordi det å stå og vente på alle disse her slates-greiene. Det er sånn som bare, det er bare noe som tar en evighet. Så det er jo ikke noe akkurat å få med på film. Så, ja, rett og slett. Det er noe jeg kommer til å gjøre mye av off-cam, for å si det sånn, og lage flere sånne. Det er helt klart. Så vi putter alt dette inn i kista så lenge. Alt det, og litt stone, og litt glass, kommer sikkert til å trenge senere. Sånn. Så det var det. Yes. Helt på tampen, helt på slutten av episoden, for nå er faktisk tida gått. Det jeg lurer på er at jeg har sett at det nå har kommet en ny versjon av Agrarian Skies 2. Så det jeg lurer på, vil dere at jeg skal lage en serie med Skyblock, med Agrarian Skies, eller ikke? Skriv i kommentarene under om det er noe dere ønsker å se. Er det noe dere ønsker å se, så skal jeg med glede lage en serie på det. Ved siden av Feed the Beast. Så dere får både Feed the Beast og Agrarian Skies. Med jevne mellomrom. Så skriv gjerne hvordan, om det er noe dere ønsker. Mens jeg prater, så skal jeg bare ta den her, og så skal jeg vise dere noe artig. Så trykk på under her, under videoen, og fortell meg om det er noe dere kan tenke dere å se. Det var det jeg lurte på. Au, fikk jeg den inn i, det gjorde jeg, vet du. Og så
Da har vi som sagt kommet til slutten av episoden. Så hvis dette er noe du liker å se på, så trykk liker og abonner veldig gjerne på kanalen min. Det setter jeg enormt stor pris på. Og det var ikke mye som skulle til for å fylle opp der, nei. Ja, en annen ting jeg kanskje kan vise mens jeg først er her. Jeg lagde en sånn. Tenkte jeg, ja, her, det er mye lettere, og dette tar mye mindre plass. Og lagre liksom LP-en inn der. Nei, den tar 80 leveler. Og det er det. Jeg har ikke fått den til å ta noe mindre enn det. Eller noe mer enn det, mener jeg. Jeg kan plukke opp en level her, for det kan vi offre. Men en level. Putt den der. Turt. Sånn. Det står bare 80. Men det ser jo ut som man lagrer mer. Man har tok to leveler med nå, men det står fortsatt 80. Så hvis noen har en god forklaring på om det er en bug eller noe sånt, at den ikke viser mer enn 80 eller hva det måtte være, så skriv gjerne en kommentar på det. Er det noe dere har sett som jeg ikke har tatt opp? Er det noe dere har sett at jeg har lagd noe jeg har gjort som dere ser? Oi, hvordan gjorde den det? Skriv det i kommentarene, så skal jeg prøve å huske på å ta det med i neste episode. Eller neste der igjen. Alt ettersom når jeg leser kommentarene, og om jeg allerede har spilt inn episoden. Så, da gjenstår det rett og slett bare for meg å si tusen hjertelig takk for at dere ser på, selv om det er en lenge siden sist. Satser på at det nå blir mer fremover, og at jeg har fått fiksa de problemene som det var med PC-en. Så tusen hjertelig takk for meg, folkens, og så håper jeg vi ses igjen i neste episode av Trond spiller Feed the Beast, eller, hvis dere liker det, Agrarian Skies. Så, hei på dere, og ha det bra!